Tusen takk. Takk for invitasjonen til å komme hit. Det slo meg jo at noe av kjernen i klimaproblemet er jo dette med de lange tidshorisontene, og da du spurte meg for nesten et år siden om jeg ville komme og holde et frokostmøte, så tenkte jeg at det var jo en god idé, men etter hvert som det nærmet seg, så tenkte jeg at dette er siste gang jeg holder foredrag klokken 8 om morgenen. Så der, ja. Jeg er så veldig fornøyd med dette omslagsbildet fra Ny-Ålesund. Jeg synes det illustrerer litt både den fysiske risikoen, det er noen smeltende isbreer, og klimaendringene vises jo tydeligst i Arktis. Men det er jo også et samfunn som har omstilt seg fra et kullgruvesamfunn til et forskningssentrum. Så vi synes det var litt symbolikk i det. Det var det siste, ja. Hvorfor? Vi begynner på begynnelsen. La meg si litt om utvalget, da. Vi ble som sagt nedsatt for et år siden. Vi har forsøkt, da vi fikk mandatet, så var jo det egentlig todelt. Det var en deskriptiv del, prøve å si noe om klimarisiko, og en mer normativ del. Hvordan kan vi håndtere klimarisiko? Og jeg tenker den andre biten er veldig viktig, fordi bedre kunnskap om risiko har først og fremst verdi hvis det leder til bedre beslutninger. Så vi har vært veldig opptatt av å sette søkelys på beslutningsprosesser og hvordan klimarisiko kan integreres i beslutningsprosesser. Hvis man bare analyserer risiko uten å tenke på hvordan den informasjonen skal brukes, så blir det lett en mer sånn teoretisk akademisk øvelse. Og den praktiske verdien ligger jo i at man klarer å bruke kunnskapen til å ta bedre beslutninger. Så det vi har gjort er da å prøve å beskrive risiko, og så har vi prøvd å lage et system for hvordan den kunnskapen kan vedlikeholdes og utbygges over tid. Og så har vi prøvd å si noe om hvordan den type kunnskap kan bygges inn i beslutninger og hjelpe oss til å ta bedre beslutninger. Og så har vi vært opptatt av at det skal forankres i noen tverrgående prinsipper. Og vi har vært litt opptatt av dette med insentiver. Vi har vært opptatt av insentiver i miljø- og klimapolitikken i mange tiår. Forurenseren betaler. Men vi trenger noen tilsvarende prinsipper for å hjelpe oss til å ta gode beslutninger innenfor dette feltet. Så det er hovedinnholdet i rapporten. Kjenner vi igjen i oppbyggingen av rapporten, da analysedelen og en håndteringsdel. Vi har et par kapitler i rapporten for de som er interessert i å lese grundigere. Et eget kapittel om risiko, risikoanalyser og risikostyring, som er litt mer metode rundt risikostyring. Og et kapittel om fra risikoanalyse til risikohåndtering, som også er et mer metodepreget kapittel, men som prøver å trekke opp noen perspektiver for god risikohåndtering. Så det har vært veldig viktig for oss å være tydelige på hva som er begrensningene i utvalget. Det er ikke mulig å gi en fyllestgjørende omtale av all type risiko som kan treffe alle sektorer. Vi har vært veldig klare på at det vi gjør nå er å bygge en grunnmur. Vi skal håndtere klimarisiko i mange tiår fremover. Vi har forsøkt å legge vekt på å få opp en forståelse om begrepsbruk, om viktige mekanismer, om viktige metodespørsmål og noen hovedprinsipper. Og så må det tas ut og omsettes i praksis. Og alle bedrifter og næringer må jo selvfølgelig gjøre sine egne klimarisikovurderinger. Det har ikke vi gjort. Så det ligger åpenbare begrensninger, men vi har prioritert da en bred tilnærming og prøve å gi som sagt, en grunnmur, og så er det mye arbeid som må gjøres på dette grunnlaget. Utgangspunktet tror jeg er kjent for de fleste, i hvert fall alle som prioriterer klimarisiko så mye at de kommer klokken 8 om morgenen for å høre et foredrag om dette, er kjent med utgangspunktet. Denne figuren viser
konsentrasjon av CO2 i atmosfæren de siste 800 000 år. Og vi ser jo at det i denne perioden har variert mellom 180 og 280 ppm, altså parts per million, som er målet på CO2-konsentrasjonen i atmosfæren. Og så skjer det noe her, nemlig at fra et utgangsnivå som allerede var ganske høyt, så har CO2-innholdet i atmosfæren nærmest eksplodert. Så ikke bare er dette nivået nå, vi har passert 400 ppm, det er høyere enn, ikke bare faktisk de siste 800 000 år, men antagelig høyere enn på 3 millioner år. Og dette er den raskeste økningen i CO2-konsentrasjon, antagelig noensinne i jordklodens historie. Denne økningen i CO2-innholdet i atmosfæren har gitt oss et varmere klima. Vi har allerede passert 1 grad oppvarming. Det rosa skraverte feltet er temperaturvariasjonene etter de siste 12 000 år omtrent. Altså i den perioden vi har hatt menneskelig sivilisasjon, bysamfunn. Så det er allerede varmere nå enn det noen gang har vært i sivilisasjonens historie. Og dette vil fortsette. Men vi ser at det er en sånn trakt som viser at det er en bredde i utfallsrommet. Og det er et veldig sentralt poeng som jeg skal komme tilbake til. Nemlig at det er veldig klart at det er en nær sammenheng mellom CO2-utslipp og temperatur. Men det er usikkerhet akkurat om størrelsen på den effekten. Og det har ganske stor, den usikkerheten har stor betydning. I et risikoperspektiv særlig. Så har vi, og dette er for så vidt ikke noe vi har funnet på, men vi har forsøkt å gjøre rede for hva som etter hvert holder på å bli en internasjonal standard for begrepsbruk, og skille mellom fysisk risiko og overgangsrisiko. Så fysisk risiko er effektene av at klimaet endrer seg. Det blir varmere, det blir våtere, i hvert fall i Norge. Og da, det har selvfølgelig mange effekter på økonomi, på næringsliv, på samfunnsstrukturer og ekstremtilfeller. Selvfølgelig kan det ha betydning for funksjonsdyktigheten til stater. Jeg skal komme litt tilbake til det. Overgangsrisiko er en annen type risiko. Det er den risikoen som er knyttet til at vi er forhåpentligvis i en overgang til et energisystem som ikke er fossilbasert. Og den overgangsprosessen skaper både risiko og muligheter. Og representerer både forretningsmessig risiko for foretak, men også risiko for stater. Og for Norges del så er det selvfølgelig naturlig å tenke at vi som en energinasjon, med både olje og vannkraft som eksempler, er utsatt for denne type risiko. For vi vet ikke helt hvordan denne overgangsperioden vil forløpe. Og det representerer risiko for oss. Så det er litt av begrepsbruken, og det kommer jeg tilbake til senere. Dette er et helt sentralt poeng i usikkerhetsbildet. Jeg sa at vi vet at det er en sammenheng mellom CO2-utslipp og temperaturøkning, men vi vet ikke nøyaktig hva den sammenhengen er. Vi vet ikke nøyaktig styrken i den sammenhengen. Og det kaller vi for klimasensitivitet. Klimasensitivitet er et mål på hvordan temperaturene påvirkes av CO2-innholdet i atmosfæren. Hvor sensitivt temperaturen er for økninger i CO2-innholdet. Så denne figuren er en figur basert på, og det er ikke vi som har laget figuren, det er en kilde her, og den er nærmere omtalt i kapittel 4 i meldingen, eller i rapporten. Jeg er så vant til å skrive stortingsmeldinger, så jeg kaller det meldinger helt. Men denne viser sannsynlighetsfordelingen, forskernes beste gjetning, og det er jo bare estimater. Vi vet ikke hva den sanne sannsynlighetsfordelingen er, men det er forskernes beste skjønn
på hvordan sannsynlighetsfordelingen for temperaturøkning er, dersom CO2-innholdet i atmosfæren øker fra det som sa nettopp har passert 400 ppm til 700 ppm. Og der vil vi være en gang mot slutten av dette århundret hvis vi ikke lykkes i klimapolitikken. Da sier forskerne at det mest sannsynlige utfallet er en temperaturøkning på i størrelsesorden 3 grader. Og det er dette som omtales i pressen ofte som et 3-graders-scenario. Og vi hører snakke om 2-graders-scenarier, 4-graders-scenarier. Det er veldig viktig å være klar over at vi vet ikke om et 3-graders-scenario er noe som eksisterer som en fysisk likevekt i naturen. For det er en del selvforsterkende mekanismer som kan bli utløst ved høyere temperaturnivåer. For eksempel, isen i Arktis smelter, men isen reflekterer varme. Så når isen smelter, så absorberes mer av den varmen, og det blir enda varmere. Permafrosten i Sibir smelter. Det settes i gang biologiske nedbrytingsprosesser som frigjør enorme mengder metan, som er en veldig kraftig klimagass, som forsterker temperaturøkningene. Det kommer på toppen av denne klimasensitiviteten, som er en førsteordenseffekt, nemlig hvor mye temperaturøkning fører økt CO2-innhold til, og det kan da i tillegg utløse selvforsterkende mekanismer når vi når såkalte vippepunkter. Så ja, vi snakker om at et 3-graders-scenario, men estimatet er at det kan være hele 10% sannsynlig at temperaturøkningen ved denne konsentrasjonen av CO2 blir 6 grader eller mer. Og da snakker vi om noe helt annet når det gjelder fysiske effekter. Så dette er et veldig viktig bilde å ha med seg. Og vi har jo ikke gjort noe annet enn å bruke klimapanelets analyser. Men klimapanelets analyser slik de fremstilles i det de fleste leser, nemlig The Summary for Policymakers, er veldig fokusert på virkningen av forventede økninger. Vi sier, ved 3 grader vil dette skje. Hvis vi klarer å begrense temperaturøkningen til 2 grader, vil dette skje. Men fra et risikoperspektiv så kan vi ikke bare tenke på de forventede virkningene, eller virkningene ved en forventet temperaturøkning. Vi må også tenke på risikoen for at temperaturøkningene kan bli vesentlig større enn det. Så vi har forsøkt å løfte frem risikoperspektivet ved dette, og legge mindre vekt på forventningsverdier, og mer vekt på å få brette ut hele utfallsrommet av mulige utfall. Vi har tenkt at det kan være nyttig i en sånn gjennomgang å legge vekt på, eller prøve å konstruere noen scenarier for hva som kan skje. Så i rapporten har vi laget disse tre som en slags sånn, for å hjelpe å sortere tankene litt. Så bruker vi det gjennom de forskjellige kapitlene. Og her er det et scenario er at ting går ganske bra. Vi er i grønn zone. Hvordan skal vi tolke dette diagrammet? Ja, langs denne aksen så har vi her ser jeg at vi har med oss noen tall som ikke skulle være der. De tror jeg bare var for at grafikerne skulle generere de der fargekodene. Så de skulle, men det er noe sånn. Så tallene betyr ikke så mye. Så langs denne aksen har vi klimapolitikk og teknologiutvikling. Klimapolitikken er jo i prinsippet styrbar, i prinsippet på globalt nivå. I praksis har det vist seg vanskeligere, men i prinsippet er det styrbart. Teknologiutvikling er ikke direkte styrbart, men det er i hvert fall antagelig en sammenheng mellom hvor mye ressurser du legger inn i teknologiutvikling og hva du får tilbake. Så langs denne aksen er det i prinsippet noen valg vi har gjort, og resultatet av noen valg. Langs denne aksen har vi denne følsomheten i klimasystemet som vi ikke vet
Vi vet ikke hvor stor den er. Den kan være ganske svak, og den kan være ganske sterk. Så scenario A et scenario hvor vi både ganske flinke og ganske heldige. Vi flinke i den forstand at det føres en effektiv og virkningsfull klimapolitikk, og vi heldige i den forstand at det ikke utløses noen sånne vippepunkter eller selvforsterkende mekanismer. Så det et scenario hvor det går ganske bra. Så det scenario B. Så det et scenario hvor vi ikke like flinke. Men vi kanskje desto heldigere. Det kan være for eksempel et scenario hvor klimapolitikken strammes til sent, men veldig kraftig. Det kan være et scenario hvor det blir så åpenbart at klimaproblemet et akutt problem som må håndteres, at det blir mulig å gjennomføre klimatiltak som i dag ikke mulig. Det har en del virkninger. Blant annet blir overgangsrisikoen betydelig høyere i et sånt scenario. Så det diskuterer vi en del i rapporten. Men her også vi heldige i den forstand at det likevel ikke utløses noen sånne vippepunkter. Og så det C, som jo et mindre hyggelig scenario. Det et scenario hvor vi hverken flinke eller spesielt heldige. Og hvor vi kommer inn på en bane med stadig økende temperaturer. Og vi vet ikke hvor den banen ender opp. Det jo viktig å huske her at det tar lang tid før klimasystemet finner en ny likevekt etter at man har sluppet ut CO2. Så selv hvis vi lykkes i klimapolitikken og veldig snart begynner å redusere utslippene, så summen av historiske utslipp og de utslippene i den korte perioden vi da kan fortsette å slippe ut, virkningen av de utslippene vil vedvare i flere tiår fremover. Hvis vi ikke flinke i klimapolitikken og vi på en annen bane, så utløser vi prosesser som kan ta flere hundre år for å stabilisere seg. Det har ganske stor betydning for tidsforløpet for denne risikoen, som jeg skal si litt mer om etterpå. Så det veldig viktig å ha den tidsdimensjonen i bakhodet. Så dette og vi har ikke sagt noe om hvor sannsynlig de ulike utfallene Jeg tror hver enkelt kan gjøre seg sine subjektive oppfatninger om hvor sannsynlig det at vi, hvor vi havner her. Og så vet vi dessverre ikke så mye om hvor vi egentlig på den aksen. Tross flere tiårs forskning på klimasensitivitet, så det mye usikkerhet om dette. Så, men dette jo... Altså, første setning i Anna Karenina at alle lykkelige familier like, men alle ulykkelige familier ulykkelige på hver sin måte. Og det litt sånn det her. Det nesten bare én måte det kan gå bra på, men det nesten uendelig mange måter det kan gå galt på. Så i et risikoperspektiv det veldig viktig å ha det med seg. Her det nede i grønn zone må du både være heldig og være ganske dyktig antagelig både med politikk og med teknologiutvikling. Så dette bare for å illustrere litt hva vårt fokus har vært. Så hvis du tenker deg da to sånne kurver som skal si noe om utfallsrommet, så kan du tenke deg at den ene kurven sannsynlighetsfordelingen for temperaturøkning, for eksempel ved et utslipp som vi tror forventningsmessig vil gi oss 2 graders oppvarming. Og den andre kunne være temperaturøkning ved det vi tror forventningsmessig vil gi oss 1,5 grads oppvarming. Så veldig mye av det som skrives om dette en analyse av hva skjer hvis du beveger deg fra 2 grader til 1,5. Hva de forventede virkningene av en temperaturøkning på 2 grader, og hva de forventede virkningen av en temperaturøkning på 1,5 grad. Og mye av omtalen i FNs klimapanel også diskuterer da med det perspektivet eller det utgangspunktet. Vårt perspektiv har vært å se mer på denne virkningen.
Hva det som skjer med risikoen for de ekstremt negative utfallene hvis vi lykkes med en mer ambisiøs klimapolitikk? Så et risikoperspektiv det veldig viktig. Så det sånn at vi i mandatet vårt skulle vi ikke si noe om klimapolitikk, men vi skulle si noe om klimarisiko. Men vi har forsøkt å synliggjøre at det viktige vekselvirkninger mellom de to. For det første, klimapolitikk det eneste verktøy vi har for å redusere sannsynligheten for ekstremt negativ utfall. Det bare en vellykket klimapolitikk som kan redusere den sannsynligheten. Så klimapolitikken virker på klimarisikoen. Men vi mener også at god klimarisikohåndtering kan understøtte klimapolitikken. Fordi hvis vi skjønner klimarisiko mer og tar bedre beslutninger, så kan vi få en raskere og smidigere overgang til et lavutslippssamfunn. Så denne vekselvirkningen det viktig å skjønne, og særlig her det viktig å skjønne i en markedsøkonomi som det norske, og som de aller fleste land har, rollen til finansmarkedet i å kanalisere investeringer, og hvordan finansmarkedet tar hensyn til klimarisiko i sine beslutninger. Det skal jeg si litt mer om etterpå. Når vi snakker om dette, så det jo viktig med et internasjonalt perspektiv. Så dette en figur som viser to dimensjoner. Det ene hvor utsatt landene for klimarisiko. Og den andre hvor tilpasningsdyktige landene til klimarisiko. Hver prikk da ett land. Vi ville jo ha håpet at det var sånn at de landene som hadde mest klimarisiko også var mest tilpasningsdyktige, hadde størst mulighet til å bære den risikoen. Men sånn det dessverre ikke. Gjennomgående det sånn at de landene som mest utsatt for risiko har minst evne til å håndtere den risikoen. De mørkegrønne prikkene her lavinntektsland. Og gjennomgående de fattigste landene som blir hardest rammet, og som har minst mulighet til å tilpasse risikoen. De blå prikkene mellominntektsland, de lysegrønne prikkene høyinntektsland, og den røde prikken Norge. Ja. Så dette perspektivet viktig å ha med seg, og det sier jo også noe om hvorfor klimaforhandlingene har vært så vanskelige. Fordi at de landene som blir mest berørt jo de som har sluppet ut minst CO2. Og de som har mest ansvar for at vi har sluppet ut CO2, blir minst berørt og har best evne til å håndtere den risikoen. Mandatet ber oss om å si noe om viktige klimarisikofaktorer for Norge. Vi har forsøkt å sortere. Og vi tenkte at for fysisk risiko kan det være nyttig å skille mellom den direkte og den indirekte virkningen. Så den direkte virkningen av fysisk risiko virkningen av at klima endrer seg i Norge. Indirekte virkning virkning på Norge av at klima endrer seg i andre land. Og det to forskjellige sett med virkninger. Så de direkte virkningene av fysisk risiko i Norge selvfølgelig forebygging ved likehold. Kan være virkninger på kraftproduksjon. Vi går gjennom en del av de virkningene, og vi prøver der hvor det tallgrunnlag, så refererer vi til det. På de indirekte virkningene av en litt annen type. Det virkninger som i sin ytterste konsekvens har å gjøre med for eksempel økt konfliktnivå internasjonalt, migrasjon, endrede matvarepriser. Så for eksempel, en av de regioner i verden som blir hardest rammet Nord-Afrika og Midtøsten. Det jo veldig lett å tenke seg at hvis det blir så varmt at det ikke mulig å fø befolkningen der, og det rammer på en måte næringslivet der så hardt at det ikke mulig å sysselsette befolkningen, at det vil bli veldig stort press på immigrasjon til Europa.
fra Nord-Afrika og Midtøsten. Og vi har sett allerede hva tross alt relativt små flyktningestrømmer kan føre til av politiske konsekvenser og konsekvenser for hele det institusjonelle apparatet i Europa. Og jeg tenker at det et ganske viktig perspektiv også for å diskutere realismen i scenario B. Fordi scenario B var jo egentlig bygget på en forventning om at hvis, eller ikke en forventning, men et scenario hvor klimaendringene blir, og effekten av klimaendringene blir så åpenbare at politikerne vil ta seg sammen og gjøre noe med problemene. Men det kan jo være at klimaendringene da har blitt så åpenbare og så tydelig har fått sånne konsekvenser at kapasiteten til det politiske systemet blir fullstendig overbelastet av kortsiktig krisehåndtering knyttet til migrasjon og andre utfordringer. Så det jo ikke sikkert i en sånn situasjon at det institusjonell kapasitet til å komme med de klimapolitiske tiltakene som da nødvendige. Så det å basere seg på at klimaproblemene skal bli så åpenbare at det vil bli politisk mulig å gjennomføre tiltak, kan være en veldig risikabel strategi. Overgangsrisiko, som jeg allerede har nevnt, Norge en energinasjon, og energimarkedene skal omstilles. Det klart at det betyr noe for både verdien av petroleumsressurser og potensielt også verdien av vannkraft. Og det diskuterer vi litt i rapporten, jeg skal si et par ord om det. Så har vi en diskusjon av klimarelaterte søksmål, som jo egentlig en avledet risiko av fysisk risiko og overgangsrisiko. Hvis vi ikke hadde hatt fysisk risiko og overgangsrisiko, så hadde vi heller ikke hatt noen klimarelatert søksmålsrisiko, så det en avledet risiko. Og så er det Statens pensjonsfond utland, eller oljefondet, som vi har en diskusjon av. Der det sånn at slik fondet satt opp, så det eksponert mot hele verdensøkonomien. Fondet representerer jo egentlig at vi har kjøpt en andel av verdens produksjonskapasitet. Og det betyr at mange av de samme risikofaktorene som virker inn på global økonomi også vil virke inn på oljefondet. Så står det mandatet, eller vi regnet jo med at vi ble spurt, ja, hvilken risikofaktor viktigst for Norge? Og da dette med tidshorisont ekstremt viktig. For tidsforløpet for denne risikoen disse ulike risikoene veldig ulike. Overgangsrisikoen jo knyttet til overgangen til et lavutslippssamfunn, og forhåpentligvis vil mye av den risikoen være oppløst i løpet av de neste få tiårene. Men den fysiske risikoen vil bare øke og øke. Vi har valgt et langsiktig perspektiv, og vi har valgt å se på konsummuligheter over tid. Så en måte å anskueliggjøre det på å ta utgangspunkt i alle nordmenn som lever i dag, inkludert de som ble født i år. Og tenke, hva det for de der nesten mellom 55 og 60 000 barn blir født i Norge i år? Hva det som vil påvirke, hva slags type risiko vil påvirke deres levekår mest over den livstiden de har? Og mange av dem vil jo leve godt inn i neste århundre. Ja, i det perspektivet så har vi lagt mest vekt på dette. Ja, for petroleumsressursene og diskusjonen rundt oljeformuen viktig for oss i det korte og mellomlangsiktige bildet. Men det ikke det som vil avgjøre livskvaliteten til de barna som blir født i dag. Og de virkelig langsiktige virkningene kanskje ikke så langt unna som vi tenker. De barna som blir født i dag, i år, de vil mange av dem få barnebarn som vil være i live i 2200. Så og jeg tenker at når de barna som fødes i år blir gamle, så vil de, i hvert fall hvis de ligner på mine foreldre, så vil de først og fremst bekymre seg for sine barnebarn og deres fremtid. Så rundt 2110, 2120,
når disse er godt voksne mennesker, så vil de først og fremst være bekymret for hvilken verden barnebarna deres skal leve opp i, vokse opp i, og det vil være et tidshorisont som strekker seg til 2200. Da vil de fysiske virkningene være helt dominerende. Så det betyr ikke at ikke det som skjer med oljesektoren er veldig viktig. Men vi må klare å ha det. Noe av utfordringen med klimarisikohåndtering er jo å klare å ha tilstrekkelig lang tidshorisont, slik jeg skulle ha da jeg sa ja til å holde foredrag her i morges. Litt om oljesektoren. Så vi har forsøkt, og dette er jo ikke liksom en fullskala scenarioanalyse, men vi har forsøkt bare å si noe om robustheten i verdsettingen av den petroleumsformuen vi har. Med ulike prisbaner. Så vi, den mørke her i midten, fiolette, er prisbanen i forutsetningen av oljepris i nasjonalbudsjettet. Og så har vi tatt med tre scenarier fra IEA. Og den lyse som er i midten der, er den som IEA kaller for Sustainable Development. Og så er det la vi til et ekstra scenario, og det er et scenario som er veldig enkelt. Det er egentlig oppfyller ikke noen krav til å bli kalt et scenario, for det er ingen sammenhengende historie bak det. Det er en ren stresstest egentlig, men vi sa, vel, hva om vi forutsetter at oljeprisen er null i 2050, og volym er null? Og så sier vi at fra og med i dag går vi volym og pris i norsk oljeproduksjon linjært ned mot null. Det er jo en ganske stram forutsetning. Men det er for å spenne ut et utfallsrom. Og så regnet vi ut hva er verdien av norske petroleumsressurser under de forutsetningene. Så i nasjonalbudsjettet så er verdien av petroleumsformuen anslått til 6000 milliarder kroner. Og i et prisscenario som tilsvarer IEAs Sustainable Development scenario er det omtrent det samme, 5500. Så sent som i revidert nasjonalbudsjett var anslaget på petroleumsformuen 5000, og den ble oppjustert til 6000 i nasjonalbudsjettet, så dette er uansett usikre tall. Så med de feilmarginene og den usikkerheten som ligger i det, kan vi si at disse to er omtrent sammenfallende. Selv med et såpass stramt scenario som at all oljeproduksjon er verdiløs i 2050, og volumene gradvis går ned mot null, så er fortsatt verdien av ressursene over 2000 milliarder kroner. De gjenværende ressursene i bakken. Og det er fordi at verdien av produksjonen som kommer nært i tid er veldig høy. Og selv her er det sånn at med de produksjonsprofilene som legges til grunn, så vil 60% av denne verdien være realisert, vekslet om i penger og puttet i oljefondet før 2030. Så det som skjer med oljeprisen etter 2030 betyr sånn sett mindre for den anslåtte verdien av dette. Skal prøve å avslutte ganske raskt. Jeg har lyst til å si litt om dette. For det første, vi er opptatt av, som jeg sa, at dette må settes i et system. Dette kan ikke være et engangs skippertak. Denne risikoen vil endre seg over tid, vår forståelse av risikoen vil endre seg over tid, og det er veldig viktig at de analysene som gjøres av klimarisiko for norsk økonomi oppdateres og holdes ved like på en systematisk måte. Så vi har foreslått et rammeverk for det. Vi lot oss inspirere av dette rammeverket, som er et rammeverk utarbeidet av den såkalte Task Force for Climate-Related Financial Disclosures, som handler om hvordan klimarisiko kan rapporteres på selskapsnivå. Og vi sa, vel, hvis dette er et relevant rapporteringsrammeverk på selskapsnivå, så må vi kunne klare å lage noe også på nasjonsnivå. Jeg skal ikke gå gjennom dette. Det er fire typer kolonner her. En med governance, altså styringssystemer, strategi, risikostyring og måltall, altså metrics and targets. Det som er kanskje mest nyskapende i dette rammeverket er det som står nederst her, hvor det står «Describe the resilience of the organization's strategy taking into consideration different climate-related scenarios, including a 2-degree or lower scenario. The resilience of your strategy».
Hva betyr det på godt norsk? Ja, det betyr at investorene som bruker dette og ber selskapene rapportere, sier til selskapene «Fortell meg hvordan dere vil tjene penger hvis vi lykkes i klimapolitikken». Vennligst fortell meg hvordan ditt selskap vil tjene penger hvis vi lykkes i klimapolitikken. Og det er et utrolig viktig spørsmål for finansnæringen å stille. For det betyr at det er finansnæringen som tester bærekraften i forretningsmodellene. Og hvis finansnæringen ikke liker de svarene de hører, så må de, for det er finansnæringen som avgjør hvilke selskaper som skal få finansiering og hvilke som ikke skal få det. Da må finansnæringen si, du får ikke låne mer penger, eller du får ikke flere investeringer. De pengene du tjener får du ikke lov til å reinvestere i din virksomhet. Du må betale det ut til oss som utbytte, så vi kan reinvestere i noe annet. Så i en markedsøkonomi er det finansnæringens rolle å kanalisere kapital til prosjekter og til selskaper. Så det er utrolig viktig at finansnæringen fyller den rollen på en god måte, men for å gjøre det må de ha relevant informasjon. Og dette er et forsøk på å lage et rammeverk for den type informasjon. Og vi har skrevet en god del om finansmarkedet og finansnæringens rolle i rapporten. Men det er noen viktige lærdommer og paralleller her. Og la meg bare nevne den ene, nemlig vi har jo hatt klimarapportering fra selskaper lenge. Men det har stort sett vært rapportering av selskapenes utslipp. Og tanken har vært å holde selskapene ansvarlige for de utslippene de har, og deres bidrag til klimaendringene. Så perspektivet har vært, hvordan påvirker selskapet klima? Men TCFDs utgangspunkt var det motsatte, nemlig hvordan vil klimapolitikk og klimaendringer påvirke selskapene finansielt? Det er klimarisikoperspektivet, i motsetning til klimapolitikkperspektivet. Men det er et perspektiv som kan være nyttig å ta inn i offentlig sektor også. I Nasjonal transportplan så skriver man om hvordan vil disse investeringene, hvis de gjennomføres, påvirke norske utslipp. Det er veldig relevant, fordi det sier noe om hvilken utslippsbane vi er på. Men man kan også stille spørsmålet, ja, hva slags transportsystem har vi egentlig i en verden som har lykkes i klimapolitikken? Hva slags kapasitet trenger vi, og hva er lønnsomheten ved disse samferdselsinvesteringene i en verden som har lykkes i klimapolitikken? Vi tenkte da at vi skulle lage, så vidt, vi synes vi sånn, brukte til og med samme layout, for at det er litt sånn overtydelig symbolbruk, kanskje. Jeg tror over tid så vil disse underspørsmålene sikkert liksom utvikle seg over tid, og man vil liksom, når man begynner å rapportere, se hvor hensiktsmessig de er. Jeg tror de fire kategoriene vil stå seg ganske godt. De fire kategoriene er overordnet styring, så vi ber da egentlig regjeringen løpende rapportere, eller ikke løpende, men ved jevne mellomrom, oppdatere Stortinget på hvilke hovedprinsipper man følger, hvilke rammeverk og hovedprinsipper for håndtering av klimarelatert risiko. Risikobeskrivelse, så beskrive klimarelatert risiko for norsk økonomi, det er jo rett og slett en jevnlig oppdatering av ny kunnskap i forhold til den rapporten som vi nå har lagt frem. Risikostyringstiltak, det er å beskrive hvilke tiltak har man som adresserer risikoen, som påvirker risikoen. Og mål og metoder, hvordan er det man, hvilke indikatorer bruker man for å måle dette? Vi har tenkt litt høyt, får jeg si, om noen mulige indikatorer som man kunne bruke. Men her gjenstår det selvfølgelig mye arbeid. Vi har vært opptatt av å få noen tverrgående prinsipper for klimarisikohåndtering, og vi har beskrevet dem en del i rapporten. Jeg hadde tenkt å gå gjennom dette. Dere kjenner igjen en del av det. Insentiver, for eksempel. Robusthet og førevareprinsippet er jo viktig. Jeg tror dette med nummer tre her, at det må bygge på en ønsket risikonivå, må bygge på en bred vurdering av nytte, kostnader og tåleevne. Det er jo ikke sånn at det nødvendigvis er gratis å kvitte seg med risiko.
Så det ikke et mål for klimarisikohåndteringen nødvendigvis å minimere klimarisiko, men vi må ha et veldig bevisst forhold til klimarisiko. Og vi har en del beskrivelser i rapporten også, om det forskjell på noen av, for eksempel overgangsrisiko, en del typer risiko, som kan omsettes i et marked, og man, andre har kanskje annen eksponering enn vi har, så noe risiko kan diversifiseres bort. Noe risiko mer systematisk og vanskeligere å diversifisere. Helt til slutt, går inn for landing. Vi har oppsummert på en måte, grunnlaget for risikohåndtering. Det delvis noen ting som har god analyse, riktige insentiver og en god prosess. Veldig mye av dette har jeg nevnt allerede. Så staten bør stressteste offentlige finanser og nasjonalforbud for klimarisiko. Jeg viste hvordan en sånn veldig skissemessig stress for petroleumssektoren ser ut. Men det bør bygges ut til egentlig alle deler av nasjonalformuen. Og gjerne med å offentliggjøre noen scenarier for petroleums- og CO2-priser som relevante og koblet til ambisjonene i klimapolitikken. Det bør jo ikke være sånn at de offentlige finansene, at budsjettpolitikken bygger på en forutsetning om at vi mislykkes i klimapolitikken. Så det viktig å få frem sammenhengen mellom budsjettpolitikken og langsiktig bærekraft i statsfinansene og scenarier for klimapolitikken. På insentiver. Jeg har nevnt disse tingene, men dette med naturskade en viktig sak. Forsikringsmarkedet i seg selv vil jo stå overfor utfordringer ved klimarisiko. Vi kommer jo antagelig til vanskelige saker hvor en del, for eksempel bygninger, ikke lenger kan forsikres, fordi at de ligger sånn til at risikonivået blir for høyt. Men i naturskadeordningen i dag det jo ingen differensiering av premienivå etter risiko, og vi har en del betraktninger rundt det. Når forsikring blir et viktig tema å tenke på fremover, hvordan forsikringsmarkedet vil se ut i en verden som, hvor det blir mer klimarisiko. Og til slutt, beslutningsprosesser. Klimarisiko jo et relativt nytt tema, og det et faglig sett vanskelig tema. Vi tenker at det nyttig at i den utredningsinstruksen som på en måte rammeverket for hvordan det tas beslutninger i offentlig sektor, bør det være en egen temaveileder om dette og bore litt mer i metodespørsmål. Vi sa at det bør være en stresstesting av nasjonalformuen, og at det bør være egne scenarier for CO2-priser og petroleumspriser som på en måte konsistente med klimamålene. Det bør jo selvfølgelig også gjelde for petroleumsprosjekter. Det jo ikke sånn i dag at vi ikke tester den økonomiske robustheten av disse prosjektene. Men de robusthetstestene, de stresstestene, ikke koblet til klimascenarier. Og vi må være mer eksplisite og tydelige på å stille spørsmål. Hvordan ser lønnsomheten til dette prosjektet ut i en verden som lykkes med klimapolitikken? Det må vi få frem på en bedre måte enn i dag. Så det noen punkter om klimarisikohåndtering. Og avslutningsvis, vi i startgropen. Dette dette ting vi må jobbe med, dessverre, han har sagt, i flere tiår fremover. Men vi håper at vi har gitt et bidrag, at vi har lagt en grunnmur og trukket opp noen prinsipper og prioriteringer. Og så gjenstår det veldig mye arbeid for både privat og offentlig sektor å håndtere dette videre. Tusen takk. Jeg synes jo du var ganske god til å snakke selv så tidlig på morgenen. Så det kan være at du får flere spørsmål etterpå. Da kan du bare sette deg der. Men bare et spørsmål før du setter deg. Ja. Det dette med finansmarkedene. Ja. For det jo en kjempefordel for et samfunn at finansmarkedene relativt stabile. Ja. Hvordan kan klimarisiko påvirke finansmarkedene de neste årene? Så det har jo vært en del oppmerksomhet rundt det internasjonalt. Det jo noen sentralbanker har vært særlig opptatt av det. Altså, britiske sentralbanksjefen har vært opptatt av dette. Og det har jo noe av bakgrunnen for at hele denne taskforce ble opprettet, var jo egentlig at
det som heter FSB, Financial Stability Board, som er samarbeidsorganisasjon for finanstilsynet i G20-landene, var opptatt av denne problemstillingen. Og jeg tenker at den viktige erkjennelsen er at hvis finansmarkedene skal kunne håndtere denne risikoen, så må de bygge på relevant informasjon. Og det er liksom prioriteringen. Så tror jeg det er, særlig kanskje i det scenario B, hvor politikken strammes til sent, men raskt, kan det skape overgangsrisiko, brå skift, for eksempel i markedsprisene. Det kan skape en realøkonomisk krise, nedgangstider. Og vi vet at det er et nøye samspill mellom finansnæringen og realøkonomien. Hvis det går dårlig i realøkonomien, går det dårlig i finansnæringen. Og omvendt. Men det betyr at noe som starter i realøkonomien, kan forplante seg til finanssektoren og skape en finanskrise, som igjen forsterker nedgangen i realøkonomien. Så det er veldig viktig å skjønne finansnæringens rolle potensielt som en risikoforsterker i en del av de scenariene hvor det går galt. Her er det mye som kan gå galt, men vi skal inn på det senere også. Det var en ting til jeg tenkte på også, og det gjelder dette med dere skulle jo ikke vurdere politikk, eller dere skulle ikke lage politikk. Men for oss som følger mye mer på politikk, så er det ofte at man tenker at har de fått dette inn? Skjønner de store økonomiske størrelsene her? For alle regnestykkene på Stortinget er ofte litt sånn, det ser ikke så dramatisk ut. Hva tenker du om det? Ja, det er jo ikke bare på Stortinget. Jeg vil si at det er et problem kanskje generelt, og egentlig det hadde fortjent et eget seminar, men kanskje ikke så tidlig om morgenen. Men vi har brukt en del tid på å skrive litt om utfordringene med å tallfeste på en god måte de makroøkonomiske virkningene av klimaendringer. Så de som følger litt mer på økonomi vet kanskje at Nobelprisvinneren i år, William Nordhaus, fikk prisen for arbeid med det som kalles integrerte vurderingsmodeller. Og integrasjonen her består i at det er en klimamodell og en makroøkonomisk modell som er koblet sammen, og som brukes for å si noe om virkninger av klimaendringer og klimapolitikk. Og prøver å få frem vekselvirkningene mellom dette. Men vi skriver en god del om både bruk av samfunnsøkonomiske modeller generelt, og spesielt av noen utfordringer med denne type modeller. Og jeg tror noe av det mest sentrale utfordringen er at veldig mye av dette risikoperspektivet blir borte. Fordi modellene er modellering av forventede virkninger, og ikke modellering av en sannsynlighetsfordeling. Og det som er slående når du ser disse modellene, eller resultatene av modellene, er jo at klimaforskerne beskriver jo en virkelighet som ser ganske dramatisk ut, mens de modellene gjennomgående viser nok så små effekter. Så det er jo et paradoks som vi forsøker å si litt om, da. Og det er vel generelt sånn at hvis kart og terrenget ikke stemmer overens, så er det vanligvis terrenget som er rett. Så det er rett og slett en mangel på kunnskap her, da, eller som ikke kommer frem, da? Ja, det tror vi er helt... Jeg tror ikke William Nordhaus selv ville si at den modellen han har er perfekt, eller at den fanger opp alle sider ved virkeligheten. Men vi er jo helt i startgropen av å skjønne hvordan vi skal modellere denne type virkninger. Og så tror jeg det er viktig å ha et bevisst forhold til hva vi bruker denne type modeller til, og hva vi bruker økonomifaget til. Og vi har jo skrevet litt om det i kapittel 1 i meldingen, og prøvd å avgrense hva er på en måte mandatet vårt. Handler jo om å bruke økonomenes verktøykasse for å si noe om dette problemet. Og jeg tror økonomer kan si veldig mye fornuftig og viktig om dette, men det er jo noen dimensjoner ved det som går langt forbi det du kan på en måte på en meningsfylt måte analysere med et rent sånn økonomisk perspektiv. Og det har jo særlig å gjøre med den ekstremt lange tidshorisonten. Så hvilken vekt vil du en samfunnsøkonomisk analyse legge på virkninger i 2200? Ja, svaret på det er at hvis du skal bruke liksom, regne om til kroneverdi i dag, så har du for det første, hvilken verdi skal vi sette på at hele samfunnet går under? Korallrevene forsvinner, Maldivene forsvinner under havet. Det er en del sånne type virkninger som det kanskje ikke gir mening å sette tall på.
Og selv om du gjør det, så er det virkninger i 2200. Og når du regner tilbake til virkninger i dag, så vil du ikke bry deg om det. Fordi at selv med nok så lav rente, når du regner effekter, alle som har lært diskontering og renteregning, vil vite at ting som skjer veldig langt frem i tid, de betyr egentlig ikke noe i dag. Men jeg tror folk i dag bryr seg om for eksempel at barnebarna til de som fødes i dag bor på en jordklode som man kanskje ikke kan bo på i den formen vi kjenner i dag. At det er en reell risiko for det. Det forsvinner jo helt, og derfor så er det i denne type analyser. Så dypest sett er jo dette ikke et økonomisk problemstilling, men en etisk problemstilling. Så jeg tenker at det er det som er utgangspunktet for å kalibrere ambisjonsnivået i klimapolitikken. Men når du har kalibrert det ambisjonsnivået, så kan økonomene med sin verktøykasse si ganske mye om hva en fornuftig måte å gjennomføre politikken på er. Men det er vanskelig å bruke denne type modeller for å begrunne et bestemt ambisjonsnivå i politikken. Dette kan vi komme tilbake til på et seminar som begynner klokken 8 her, en gang til våren. 07:30. Ja, tusen takk skal du ha. Ja, takk.